husk hva tiden du skulle på å komme. Vi skal komme til kapittel 66, nesten slutten. Og her skal vi se på hva en IT endrer verden, og vi skal ta et case da med kontantfritt samfunn. Vi kunne selvfølgelig tatt bibliotek, men det tok vi i starten av kurset, så nå tar vi et annet et. Ideen er politikere, de vil ha endring. I valget nå i USA ville både Romney og Obama hadde change som sitt slagord, eller han hadde real change. Men det er ikke så lett. Vi ser at vi får en ny regjering, men stort sett går det som det har gjort før. Flyttes på noen kroner her og der, men mye av det samme. Og det er det i alle land. Kanskje heldigvis. Men IT har dramatiske effekter som en sideeffekt. Det var aldri tiltenkt, det bare blitt det slik. E-post 1969 ble laget for å kommunisere mellom amerikanske universiteter. Og i dag så knekker det posten. Og det er litt interessant å se på ny teknologi, for det er jo lenge siden 1969. Og jeg tror jeg sendte min første e-post på slutten av 70-tallet. Det var jeg kommunisert litt med folk bort i USA. I begynnelsen av 80-tallet, når jeg kom til Molde, så brukte vi e-post en del. Og helt frem til ca. 2000, så var det mange som ikke hadde e-post. Men innenfor IT-miljøet så hadde alle det. Men i de siste 10-15 årene så har alle begynt å bruke e-post. Og det som har skjedd er at man får ikke post, vanlig post lenger. Nå var jeg i posthyllen min på høyskole og hentet post for de siste 2 ukene. Og det er av og til sånn. Jeg har en kompis i Oslo og sier, «Åja, hvis du sender meg et brev, husk å sende meg en mail om det. For du husker ikke å gå i postboksen.» Og jeg lurer på, hvorfor har jeg ikke fått det der brevet? Men det er selvfølgelig, det ligger der nede med, og har ikke vært nede og hentet det. Mikroprosessor, Intel laget den først i 1971, har dramatisk innflytelse, sant? På alt fra PC, laptop, mobil. TCP, Transmission Control Protocol, standard på datakommunikasjon, kom aldri i 1974, gjorde det mulig og realisere ideen om internett og web. Grafisk arbeidsstasjon, Xerox Park, det er et forskningssenter borte i Palo Alto i Kalifornia. Xerox tjente mye penger på kopimaskiner og opprettet det her. De hadde mange veldig banebrytende ideene. Xerox klarte aldri å dra nytte av det økonomisk. De som dro nytte av det arbeidet her økonomisk, det var Apple og etter hvert Microsoft. Nesten alle ideene til Apple kom herfra. Så kom World Wide Web, Tim Berners-Lee og CERN 1990. Og så fikk vi Google som den første virkelig gode søkemotoren. Det var på langt nær den første søkemotoren. Det var mange søkemotorer før det her, men de var ikke så gode. Men det som vi vet at Google gjorde, det var å prioritere sidene på en annen måte enn det de andre gjorde. Sosiale systemer, Facebook 2003, påvirket verden, har en milliard brukere i dag. Det er mange. Nei, 100 millioner. Ikke 1000, 100 millioner. Nei. Hvor mange bruker Facebook? 800 millioner. Snart 1 milliard, riktig. Det er så vanskelig med store tall. Ikke det første sosiale nettet heller, men det første som virkelig fungerte. Så alt det her endrer vår verden, selv om tanken kanskje ikke var der i første omgang når man laget disse systemene. Vi ser at nesten alle tilbringer data, stor del av dagen sin foran en dataskjerm. IT kom inn i alle andre yrker, butikker, industri, helse, IT overalt. Og hele bransjen forsvinner eller ser ut til å forsvinne. Foto, video, musikkforretninger, store problemer, sant? Vi har ingen musikkforretning, ingen som selger plater eller CD-er lenger i Molde. Videobutikken legges ned. Selvfølgelig, du leier ikke lenger DVD eller video. Og foto sliter fordi at foto har blitt en sånn commodity. Altså en vanlig ting. Du har like bra fotoapparat på kamera som du har et eget fotoapparat. Bokhandlere sliter. Jeg synes det er rart at vi har fått en ny bokhandler i Molde med Nordli nå. Det er nok i hvert fall en for mye.
Og grunnen til det er at vi kjøper en god del bøker på nett, enten elektronisk eller på papir, men også det kjøpes på nett. Papiraviser, ja, både og. Det er klart at VG og Dagbladet, tabloidavisene, sliter, fordi at mye av det stoffet som de hadde i avisen før på papir, får du nå på nett mer eller mindre gratis. Trykking blir mindre aktuelt. Jeg ser at trykkerier har problemer, og det er nok fordi at færre ting trykkes. Det er en del bøker, det er en del reklamemateriell som trykkes fortsatt, men ofte får du sånne sideeffekter, for eksempel hvis ingen skriver brev, så kommer ikke posten til oss hver dag. Det er jo nødvendig å diskutere noe post på lørdag og sånne ting. Sannsynligvis vil det bli færre post, og da blir det bedre å få distribuert trykksaker og sånne ting. Og vi ser jo at markedsføring følger kundene fra papir, aviser og så videre, og så til Facebook og Google og til nettet. Det er klart det er ingen vits å avertere i en papiravis som veldig få leser. Så da får du en sånn sideeffekt, at man må flytte seg dit kundene. Kontanthåndtering skal vi se på som en case i dag. Biblioteker vi snakket om før. Vanlige biblioteker, folkebiblioteker, tror jeg vil overleve på lang sikt, for de har så mange forskjellige oppgaver, mens universitetsbiblioteker og høyskolebiblioteker som vi har her, er i tvil om kommer til å overleve i dagens form. Men det går selvfølgelig tregt til statlige midler, så det går ikke noen kjappe overganger. Men du kunne fint lage en høyskoledag uten et fysisk bibliotek. Børsmegler for få år siden sett på som en godt betalt, fremtidsrettet jobb. I dag så er nesten alle borte. Datamaskinen er tatt over. Eiendomsmeglere, spørsmåltegn skriver jeg, men veldig mye av det en eiendomsmegler gjør, kan du gjøre med en datamaskin. Noe, selvfølgelig selve visningen, kan du enten gjøre selv, eller så kan du selvfølgelig leie megleren til å gjøre visningen. Men det blir sånn klikk her hvis du vil at de skal gjøre det, eller klikk her hvis du vil gjøre det selv. Men alt det formelle papirarbeidet, i forbindelse med en overdragelse av budrunden, en hel sånn budrunden tas i dag på telefon. Men du kunne tenke deg på nett. Det ville kanskje vært mer pålitelig å ha en budrunde på nett. Da ville alle få all informasjon med en gang. Så eiendomsmegler tror jeg nok kan være utsatt på sikt. Når dette her er den amerikanske ingeniørforeningen, de har et ganske godt blad forresten. I 2011 så presenterte de 10-års teknologier fra 2010. Det var selvfølgelig smarttelefonen, det var sosiale nett, IP-telefoni, som er ferdig med å ta over, men jeg er jo ikke helt sikker om det skal være Skype og liknende. CPU med flere kjerner, altså datamaskiner som har flere prosessorer inni seg for at det skal gå fortere. Cloud computing og digital fotografering. Og to av de andre teknologiene var sterkt IT-relatert, droner, altså automatiske fly og helikoptere, selvfølgelig kan bare realiseres gjennom IT. Og de snakket også om råvarer som utforsket andre planeter, de som trasker rundt på Mars. Så 10 teknologier var 6 rene IT-teknologier, og 2 var relatert. De to andre to var LED-lyspærene og sånne power grids, nye kraftnett. Ok, IT har ført til dramatiske endringer. Der kan vi utnytte det til å bli nye produkter og tjenester. Og så må vi ha standarder, som er viktig. For når vi får standarder for telefoni og mange andre ting, og spesielt nå når vi ser at på mobiltelefonen har vi fått en standard operativsystem i bunn, Android, og det gjør at det er lettere for nye konkurrenter å komme på banen. Ofte kan det være en fordel å komme litt bak, for da kan en lære tabben som gikk foran. Google var ikke den første søkemotoren. Facebook var ikke det første sosialnettet. De første søkemotorene brukte forekomst av ord som prioritering. Det gjorde at du ofte ikke fikk det du skulle ha. Mens Google så jo at dette ikke virket, så tenkte de vi må ha en annen måte å prioritere på,
Og det gjorde de selvfølgelig ved å bruke linker inn til sider. Jo flere linker inn til en side, jo viktigere ble den siden sett på. Facebook var veldig heldig. De kom i 2003-2004, og det var akkurat samtidig at serverne begynte å bli billige og kraftige. Søkemotorene før Facebook ble brukt litt, men slo ikke gjennom, enten fordi de manglet bilder, eller fordi de hadde bilder, men klarte ikke å håndtere det datamessig. Når man i ettertid undersøker sånne store suksesser, sant, og de store suksessene vi har hatt gjennom tidene, det er IBM, det er Microsoft, det er Apple, det er Google, det er Facebook, så finner man ut at det er en del flinke folk, selvfølgelig, men det er mest flaks å komme på riktig tid. Innovation er et ord. Det er en kobling av imitering og innovasjon. Ideen er at i Østen, Kina og Japan, som er flinke til å kopiere. Hele Japans industri var bygd opp på å kopiere vestlig industri. Biler, fotoapparater og så videre. Man begynner med det, og så forbedrer man produktet. Og i Vesten så er det her med å kopiere sett på som litt negativt. Man skal ha et eget innovativt produkt fra start til start. Men mye av ideen her, som det er skrevet flere bøker om, det er at man starter med å kopiere en annen sitt produkt, og så forbedrer man det. Man kan jo selvfølgelig si at Facebook har gjort det, og Google har gjort det, og Apple gjorde det. For de tok ideene fra Xerox PARC, men som Xerox PARC hadde veldig dyre maskiner, flotte dyre maskiner, så tok Apple og laget på Macintoshen, som kostet veldig lite. Så du, ideen i stedet for å ha produktideer som originale, så bør man kanskje tenke seg, ta produktideer som man tar for andre, og så forbedrer man dem. Og da har man jo slipper å utvikle grunnlaget, det finnes allerede, og så har man mulighet til å se hvordan det første produktet fungerer i markedet, og så kan man se, også Google, de tidligere søkemotorene ga dårlig resultat, så har du mulighet til å forbedre en liten del av det hele. Så det her er nok kommet til å bli et viktig ord fremover, så ikke tenk på hvis man skal lage nye ting, det kan ikke være 100% nytt, det kan være 10% nytt. Ok, vi skal se på kontantfri samfunn. Bruker som eksempel på hva som skjer på grunn av IT. Og det er egentlig et godt utgangspunkt å være i Norge. For Norge, Sverige og Danmark er så å si kontantfri i dag. Nesten alle store beløp går på elektronisk. Det er bare en bitteliten del som går med kontanter. Hvis utviklingen fortsetter, så blir vi kontantfrie, og hva betyr det? Det blir spennende å se. Vi har lagt to rapporter om dette, en for Finansforbundet i fjor, og så har jeg lagt en for NHO Reiseliv nå i mai i år. Og de er bekymret, for det er den delen av reiselivet som er organisert, som betaler tarifflønninger, og som betaler moms, som betaler skatt. Og så ser de at de konkurrerer med mange restauranter og pubber, mest kanskje også en del overnattingssteder, som driver svart og unndrar moms, skatt og betaler kanskje ikke standard arbeidslønninger. I dag, nesten alt gjøres elektronisk. 98% går på kort og giro av beløpene. Pengemengden er stort sett representert som tall i datamaskinen. Og selv pizzabudet kommer med betalingsterminal, og vi kan betale med kort og kode overalt. Som et eksperiment har jeg de siste to årene forsøkt å betale bare med kort. Og det var kanskje 3-4-5 tilfeller hvert år der de ikke kan betale med kort. Når jeg parkerer på Fjordsfjellet, det koster 30 kroner, de putter du i en konvolutt. Det er et sted der du må bruke kontanter. Ellers så var det noen få steder jeg måtte bruke kontanter før, men nå er det kort. Så er posten. Postbuden, ja. Så er det bare kontanter, ja. Bomveien til hytten min, der var det før en sånn konvolutt med penger, nå er det en elektronisk bom med kort. Så ting endrer seg fort. Og du ser når de innsamlingsstasjonene har satt et lite problem, for folk har ofte ikke kontanter.
Før pengene, lenge, lenge siden, mest gaveøkonomi. Man ga bort. Hvis du hadde skutt en elg, så tok du litt kjøtt selv, og så ga du bort resten. Det var jo selvfølgelig gode grunner til det. Det var at for det første hadde ikke du gode oppbevaringsmuligheter. For det andre var det du som hadde flaks å skyte en elg i dag. I morgen kan det være en annen som har flaks. Så hvis alle deler med alle, så har du en viss garanti på at man har noe mat. Bytteøkonomi, svært tungvint. Lite dynamikk, mye ressurser brukt i selve handelen. Så fikk vi kontanter, og det har alt fra edle metall. Det var jo selvfølgelig først brukt, for det var sjeldent. Og de kunne jo også ha en verdi i seg selv, sånn som gull og sølv. Skjell er brukt som penger. På noen sider så bruker de noen svære sånne steinskiver som penger. Litt tungvint å ha i lommeboken. Så mynter vi har hatt i mange tusen år. Sedler har vært i bruk i mange hundre år. I Kina i mer enn 3000 år. De begynte veldig tidlig med sedler. Sedler er jo interessant, fordi at selv mynten er jo slik at til å begynne med så var myntenes verdi representert i vekten i gull eller sølv. Men etter hvert så ble symbolverdien viktigere. Det som sto på mynten, det var verdien, ikke nødvendigvis vekten av mynten. Og sedler selvfølgelig er jo ytterpunkt av det, for sedler i seg selv har null verdi, men så står det på et tall, og det er den verdien sedler har. Men det er klart at jo mer symbolske verdier du får, jo mer tillit må du ha til at pengesystemet fungerer. Når pengesystemet ikke fungerer, som Tyskland før siste krig, og i Zimbabwe i dag, så har man et problem. Det man ofte gjør da i sånne land, det er at man tyr til utenlandsk valuta. Dollar er jo ofte brukt som en sånn normert valuta. Men selvfølgelig kan du bruke gull og sølv og verdisaker. Problemet er at noen verdisaker er store og tunge å ta med seg, så det er ikke handy. Så det å ha et fungerende pengesystem, det er uhyre viktig for et land. Mynter, helt tilbake fra 3000 år, men da blir det ofte stemplet med symboler, og gjerne kongens eller keiserens symbol, og det representerte verdien. Og etter hvert var det bare øvrigheten som fikk lov å utstede penger. Nå bruker vi kontanter i Norge i dag. Det beløper lite, eller det går raskere med kontanter enn kort. Det tror vi allerede har passert. Jeg tror det er kjappere stort sett med kortbetaling enn kontantbetaling. Det er klart, hvis du kjøper noe til 10 kroner og slenger en 10 kroner mynt på disken, det går kjapt. Men hvis du leverer en 100-lapp for å kjøpe noe til 10 kroner, da går det fortere å bruke kort. Og selvfølgelig det skyldes at du har bredbånd, så du kommuniserer fortere med dataene. Så det er i hvert fall en mulighet at du kan bruke kontant, men jeg i praksis mener jeg kort går fortere enn kontanter i dag i snitt. Hos bonden når du kjøper en sekk poteter, vel, mange bønder får betalingsterminal. De må ha det, fordi at det er mange som lyst til å kjøpe poteter som ikke har kontanter i lommeboken. Så når de kjøpte epler inne i Valdal sist, så hadde de kortautomat. Jeg tror ikke de får solgt noe i dag uten kortautomat. Men selvfølgelig det som kommer inn som ny teknologi, det er mobilbetaling, som gjør at du kan betale enklere. Kjøp og salg mellom privatpersoner, åpenbart, da kan kontanter være greit. Norges Bank, når vi har diskutert det her med de, så sier de, ja, men det her har vi brukt for penger, spesielt biler. Men det er klart at det er risikobetont å kjøpe betale biler med kontanter. Det er ikke sånn at her er nøkkel til bilen, og her er kontantene. For den blir ikke sikkert at det er eieren som selger det i bilen. Og om det er eieren som står i vognkortet, så har han et lån på bilen i banken, som følger med bilen når du kjøper bil. Så Norges Bank kan, jeg regner med at de som er direktører av Norges Bank, de kjøper aldri brukt biler, men de har ikke forstått hvordan markedet fungerer. Skal du kjøpe en brukt bil av noen i dag, så er det ikke nok, og så gir han 100 000 og så får nøkler, som sagt. Du må sjekke med Brønnøysund, er det lån på denne bilen? Sant? Er han den rettmessige eieren? Og så videre. Masse om og med. For å gjøre det, så er du avhengig av IT. Så du må være avhengig av IT uansett når du skal kjøpe en bil i dag. I automater? Nei,
egentlig ikke, for automatene tar nå, sånn som parkeringsautomater, tar nå kort. I små butikker på torg og i salgsboder, ja. Det er klart sånn under jazzfestival, så det er masse sånne boder, og de sier i banken at da kommer de inn med dagens omsetning, 70 000 kroner. Det er ikke 70 000 for å selge noen smykker på jazzfestival. Det er en måte å hvitvaske svarte penger på. Men igjen, du kan godt si at jeg vil ikke ha kontantautomat, men i praksis er det veldig få kunder som kan kjøpe noe hos deg. Innsamlingsstasjoner, absolutt. Men her kan du tenke seg andre ting. Mobilbetaling er selvfølgelig løsningen der. De kommer og banker på døren, nå skal du 100 kroner til Filippinen eller hva det måtte være. Og så sier du har ikke penger. Nei, men du kan betale med mobil, og så holder du opp en strekkode eller et eller annet sånt, så du bare klikker med mobil, og så har du betalt 100 kroner. Av de som ikke behersker kort, hva med eldre og små barn? Det får jeg alltid spørsmål om på radioen hver gang jeg er ute og snakker om det her, og det er ofte. Og så sier jeg, vel, hvis du er eldre i Molde og ikke behersker kort, så sulter du ihjel. Det er ikke noen som kan hjelpe deg å ta ut penger. For det finnes ikke mulighet til å få kontanter i Molde i dag uten kort. Og går du bort til sparebanken, og gjør ut kontanter, så peker de på minibanken. Nå er det selvfølgelig sånn at de hjelper de som ikke helt forstår kortene. De har noen universalkorter de kan ta ut fra forskjellige kontoer. Så de er hjelpsomme i en overgangsperiode. Vi skal se litt på det etter hvert, at det går flott an å lage bedre løsninger her. Små barn. Nå er det bankene begynt å gi kort helt ned til 10-åringer. Det er selvfølgelig ikke kreditkort, det er jo kontantkort. Og det funker veldig bra. Det er mindre tap av kort blant 10-åringer enn blant 15-åringer. Av de som ikke får opprettet en konto for tildelt kort, i Norge er det ikke noe problem, for i Norge må bankene gi deg en konto. Har du personnummer, så får du en konto i Norsk Bank. Det gjelder ikke alle. Jo. Flyktninger, asylsøkere, ja, nei, men du må ha et, de har ikke ID-papir, altså de får ikke opprettet. Nei, du må ha et norsk personnummer, altså et ID-papir. Altså du må ha et pass. Ja, du må ha en norsk ID. Ja. Jeg er vant til å betale med kontanter. Yes, det er en gruppe. Og den ønsker full anonymitet, for det er klart at kontanter er anonyme, mens kortbetaling ikke er det. Men selvfølgelig kan du bruke kontanter til all luguber virksomhet. Kjøp og salg av narkotika, tjuvegods, prostitusjon, underslag, korrupsjon. Kjøp og salg av ulovlige produkter i den svarte delen av økonomien. For å unngå moms eller inntektsskatt. Det er hovedgrunnen til å bruke kontanter i dag. Det ligger her. Trenger vi kontanter? Nei. I Norge klarer vi oss godt uten. Og jeg mener jo at kontantene kommer til å forsvinne, så vi kan ikke planlegge at kontantene skal forsvinne. Så det er helt realistisk å tenke seg kontantfritt i Norge. Og det går veldig fort. For all ny teknologi, hvis her er tiden, og her er kontantbruk, så går det ofte sånn, og så begynner det å gå nedover. Og det her skjedde vel, jeg tror 1980 begynte da, de fikk sjekker, og etter hvert elektroniske banker, så begynner det å gå nedover. Men på et visst punkt så knekker det, og jeg tror vi er omtrent her i dag. Hvorfor knekker det? Jo, det knekker den grunnen at det er flere ting som skjer samtidig. Det ene er, vi har godt utbygde betalingstjenester. Det andre er at folk har ikke kontanter i lommeboken. Og da plutselig så vil du oppdage at hvis du skal drive salg uten å ta kort, så har du store problemer. Og da blir du nødt til å skifte. Men det blir enda en grunn til at folk ikke skal ha kontanter i lommeboken. Så plutselig får du en sånn sirkeleffekt. Og vi er nok her når det gjelder kontanter i Norge, vel å merke. Småbeløp kan gjerne tas på kort. Jeg har kjøpt et eple på ICA til 4 kroner og betalt min kredittkort. Det går helt fint. I Norge,
USA har ofte sånn nedre grense for bruk av kreditkort, gebyr på bruk av kreditkort, masse dill og dall. De går raskere med kontanter enn kort? Nei. De fleste automatene tar kort. Ja, jeg mener jo at myndighetene bør stille krav til alle at du må ha betalingsterminal. Det er jo klart, når du går på en sånn innvandrer frisørsalong og betaler 200 kroner for å bli klippet, så ser ikke staten mye til den momsen på 50 kroner. Sannsynligvis ikke inntektene til den frisøren heller. Så jeg synes det er rimelig i Norge i dag, så skal du drive business, så må du ha tilby betalingsautomat. 8 milliarder kroner mente de ble unndratt av moms i Norge i fjor. Det er ganske mye penger. Og så blir det veldig urettferdig at hvis noen betaler 25% moms, mens andre betaler ingenting, det gir en helt ublyg konkurransefordel. Ja. Men i bonden, enkle elektroniske betalingsløsninger, for eksempel bruker mobil, men de fleste bøndene som selger poteter har da betalingsterminal allerede i dag. Små barn skal handle, mobil eller kontantkort. De som ikke bærer seg kort, opplæring er en ting, og det er det gjør banken i dag. Enkle løsninger og gebyr på kontanter, det er jo litt kontroversielt. Det koster bankene mye å håndtere disse kontantene. De skal betale for frakt, og den kan ikke sendes i posten, så det er Noka som kjører biler rundt omkring i Norges land, Lomis og Noka og andre, verditransporter med cash. Og cashen skal ligge i banken. De får ikke noen renter på de pengene som ligger der. Banken må ha sikkerhetssystem siden de oppbevarer kontanter. De som jobber der kan bli stresset fordi de hører om ran andre steder. Og så går du inn i banken og skal ta ut 1000 kroner fra konto. Si det tar 3-4 minutter. Hvem betaler for det? Jo, de som er dumme nok til å bruke den banken for lån eller for elektronisk konto. Og det som skjer det er at det har kommet inn store, rene internettbanker, sånn som Skandiabanken, og Gjensidige Bank, Storbrand Bank, masse andre, som kun eksisterer på nett. Bruker ikke 5 flate øre på å håndtere kontanter, men Sparebanken her borte må da håndtere kontanter. Ok, så tenker bankene vi har lyst til å legge gebyr på kontantene, og det er fullt mulig i dag. Men det blir et ramaskrik, for folk er vant til at det skal være gratis å ta ut penger i banken. Ja, men ikke hvis du går inn i banken, altså, nå kan du ikke ta ut 1000 kroner av banken lenger, men i noen få banker kan du gå inn og ta ut 1000 kroner. Det koster ingenting. Du får 1000 kroner, kontoen blir fratrukket 1000 kroner. Egentlig skulle kontoen din bli fratrukket 1000 kroner, skulle du fått 930 eller noe sånt. 70 kroner ville det koste den transaksjonen. Men så fant de ut, vi kan ikke legge gebyr på kontantene, for da bråker folk. Hva gjør de? Jo, de bare fjerner kontantene. De flytter kontantene ut fra banken og inn i minibanken, og så fjerner de etter hvert flere og flere minibanker. For det er en ren tap, og de har det problemet at de konkurrerer med banker som ikke har kontanthåndtering. Gebyr på kontanter er rimelig hvis du mener folk skal betale det det koster, så burde det vært gebyr på kontanter, gebyr på kreditkort, og så gratis for sånne bankkort eller debitkort. Hvis jeg handler med kreditkortet mitt, så må butikken betale mellom 1,5% og 3% til Visa eller Mastercard. Det er ganske mye. Hvis du handler med bankkortet, så er det 20 øre. Så bankkortet i prinsippet er gratis. Men det riktig legger gebyr på kontanter og kreditkort. De som ikke får opprettet en konto og tildelt kort, det blir kortløsninger. Det gjør man i andre land. Sosialhjelp gis ikke i cash, sosialhjelp gis i plastkort med penger på. De som sier at de er vant til å betale med kontanter, de vil stoppe med det ganske fort hvis du legger gebyr på kontantene. Det er helt greit. Du må få lov å velge for all del, men du må betale det det koster. Men du kan ikke velge å bruke kontanter eller at meg betale. Sparebankforeningen gjorde en undersøkelse i 2009,
Om lag 3 av 4 av de spurte oppga at det alltid eller av og til er fordelig med å betale med kontanter fremfor kort. Men det er jo selvfølgelig et dumt spørsmål. Av eller til? Hvis du spør meg, kryss av her, mener du at det er fordelig med å betale med kontanter av og til? Selvfølgelig trykker jeg ja på det. Skal jeg gi noen 1000 kroner i konfirmasjonsgave, så er det greit å bruke en 1000-lapp i en konvolutt. Så det der sier jo ingenting. De spurte verdsetter at kontanter kan brukes uten gebyr. Vel, det betyr bare at det andre som betaler gebyret. Raske og enkle med små beløp? Ja, sannsynligvis var det rett i 2009, men ikke i dag. Kontantbruk er ikke gratis. 3,5 milliard bruker vi hvert år på å håndtere kontanter. Banken jobber da iherdig ved å få ned den kostnaden. Og ideen er cash ut av kassen, cash bare i minibanker, reduserer antall minibanker. Og så kommer dagen der de legger gebyr på minibank. Og det er ikke så veldig langt unna. DNB snakker om at de tenker på å gjøre det. Fordi at disse her millionene som ryker ut her, de ryker ut av DNB og Sparebanken, men ikke av Skandiabanken og de som er rene internettbanker. Indirekte kostnader. Kontanter er agn for kriminalitet. Mange forbrytelser er kontantbasert. Bankran. Nesten slutt på det i Norge. Hvorfor det? Jo, for det er ingen penger i banken. Pengetransporter har vi fortsatt ran av. Ran på gaten. Ran av drosjer, busser og bensinstasjoner. NRK hadde en reportasje av en gamling som tok ut kontanter i minibanken før han skulle gå i butikken. Og så ble han robbet da for de kontantene. Så sa han liksom sånn at rådet var at du burde se deg godt rundt før du tok ut kontanter. Det var et tåpelig råd. Rådet er bruk det der kortet ditt inne i butikken og ikke i minibanken. Det koster deg ingenting. Og inne i butikken så kan ingen stjele noen penger, for det er ingen penger noen sted. Min gamle mor gjorde akkurat det. Hun gikk først i minibanken, tok ut penger, så gikk hun i butikken. Hun har ikke forstått at kortet kunne brukes i butikken. Så mange tilfeller her, og det går veldig fort, så kan du kutte ut kontantene, og da vil du miste mye, forsvinne mye kriminalitet. Og vi har masse kostnader da, men vi sier kostnader med kontantbruk, jo. Disse ranene her har en kostnad, og ikke minst når du har sikkerhetssystemer, politi, domstoler, fengsler, alt det her har en kostnad. Og selvfølgelig psykiske problemer og fysiske problemer for de som blir ranet. Sjåfører vil ha bort kontantene, det her fra 09. De føler seg som lukkedyr, og innen 2-3 år så vil busser bli kontantfrie. Sånn som Teams Express, det er noe egentlig som bank her i dag. Ja. Nei, de har litt problemer med teknologien. Men det er klart at de fortsetter ofte bredbånd sant, rundt omkring. Men det er klart at her får det også sånn effekt. Hvorfor føler sjåførene seg utsatt i dag? De kunne jo bli ranet her også. Problemet er at i dag er det bare sjåførene som har penger. Bussjåførene. Hvis du skal robbe noen, så er en bussjåfør der de ikke har kort den beste løsningen. Taxisjåføren vil stort sett ha lite kontanter på seg. Før robbet man jo taxisjåfører, men i dag så betaler så mange med kort i taxi at det er nesten ingen vits. Så derfor får du knekkpunktet. Når sjåføren oppdager at det bare de som har kontanten igjen, så gjør de alt de kan for å bli kvittig. Kontanter er ikke sporbare. Her er et flott dikt av innsett av Robert Frost. Han tenkte noe sikkert på en annen måte. Hva brukte vi alle pengene våre til? Men det er en forhold med kontanter. De er anonyme. Ok, vi skal ta noen data fra NHO. På hotell. 4% kontant, 96% kort. Spisested. 83% kort og 17% betaler kontant. Og på pub så er kontantandel økt. Og så kan vi spørre hvorfor det? Og svaret er folk liker ikke å bruke kortet sitt på overfylte pubber. Og hva er feilen? Er det noe galt med folk?
Nei, noe galt med betalingssystemet. Det mange sa der, vi intervjuet 1000 personer da med sånn Norstat, det var det at de likte å ta ut 1000 kroner før de gikk på byen, for da var på en måte forbruket begrenset til 1000 kroner. Da. Det er det selvfølgelig ikke, for de hadde jo sikkert kort i lommen i tillegg. Men det er liksom, da vet du omtrent, du får signal når du har brukt 1000 kroner, sant? Må tenke deg om, nå bør ikke du kjøpe en pils til. Men det samme kunne vært mulig med kort. Jeg kunne tenke meg at du går på byen, og så bare med mobilen din, eller på internettbanken, så sier du 1000 kroner over til dette bankkortet, eller hva det måtte være, som cash. Altså, de bare får en advarsel når du har brukt 1000 kroner. Og så kan du si i tillegg at det vil at de 1000 kroner kunne brukes kodefritt. Det vil si at du betaler pilsen, stikker du inn kortet, får du et beløp, tar du ut kortet. Du trenger ikke gi kode. Og det er et poeng som vi skal komme til her, det er at dagens løsninger er primitive. Når jeg er i fiskebutikken, så har jeg en terminal der nede. Det er nesten umulig å skjule koden. Du må egentlig bøye det ned og holde armen over. Ok, da oppgir jeg min PIN-kode for å betale et halvt kilo torsk til 70 kroner, eller hva det er. Jeg har lyst til å gå inn i min internettbank, så ser jeg denne der transaksjonen fra fiskebutikken, og så klikker jeg ved siden av kodefritt. Jeg vil gjerne gjøre det sånn at fiskebutikken, Rema, bensinstasjonen i Molde, alle de butikkene jeg bruker i Molde er sånn til vanlig, altså kanskje ikke klesbutikker og sånne ting, men der du handler daglig, kodefritt. Og så kan de spørre meg, ubegrenset? Nei, sier jeg, inntil et gitt beløp. Sånn? Så sier jeg at jeg kan bruke, sier 3000 i uken kodefritt. Hvis noen stjeler kortet mitt, så kan de ikke bruke den i minibanken, for de har ikke koden. De kan ikke ha sett meg bruke koden, for jeg har ikke brukt koden. De kan selvfølgelig da løpe inn i fiskebutikken og kjøpe 4 kilo torsk. Men det er for det første ikke det de er ute etter. Jeg regner med de er mer ute etter penger enn torsk. Det andre er at det er risikofylt. Hvis de bruker mitt kort i fiskebutikken, der jeg er kjent, så det er ingen som kommer til å gjøre det. Så bankene krever at vi oppgir en PIN-kode. Og når jeg spør bankene, hvorfor må jeg gjøre det? Jo, for din egen sikkerhet. Nei, sier jeg. Her må jeg fortelle folk rundt meg at denne koden her, hvis du får ta kortet mitt, kan du gå bort i minibanken til 50 000 kroner med den koden. Og så sier jeg til banken, Evin 1 har kodefritt i alle butikken i Molde. Jeg var kodefritt for alle beløp under 200 kroner. Men opp til en sum, sånn, så hvis noen misbruker kortet, så er det begrenset hva du taper. Og jeg vil sperre kortet mitt for minibank. Det er ikke mulig. Kortet mitt må kunne brukes i minibank, selv om jeg aldri bruker det i minibank. Hvorfor i all verden skal jeg gå inn i minibank for? Så bankene har et usikkert system, og de påtvinger oss forbrukere et usikkert system. Så her er det muligheter som gjør at du kan få den samme 96% her også. Ved at du har bedre løsninger. Mobilbetaling ser de på som en ny løsning, men det er en helt ny teknologi. Denne greien nok kan brukes på beløp under 200 kroner, kodefritt. Så det er noe av ideene der. Men jeg tror ikke du trenger å gå til mobil. Hvorfor bruker gjestene kontanter, spurte vi om. Bedre oversikt kontroll, sier noen. Vi spurte først ansatte. Hvorfor bruker gjestene kontanter? Og det er bare en liten del som bruker kontanter da. Vel, de mener at folk gjør det fordi de vil ha oversikt. Gammel vane, eldre personer, det er sikkert sant. Veldig mange de er vant til å gå på kafé og kjøpe kaffe og betale med kontant. Frykt for svindel med kortet. Det er noen som tror at kortet er farlig, men selvfølgelig kontanter er mye farligere. Et visst ønske om anonymitet. Lettere å tipse, det er helt klart når det er kontanter. Uvitenhet, de vet ikke at det er gratis å bruke kort. En del turister med seg kontanter er vant til å bruke det. En viss frykt for gebyrer. Det går raskere enn andre betalingsmåter, særlig i bar. Det er ikke sikkert det er sant i dag, men jeg ser poenget i en overfylt bar. Og hvis pilsen koster 80 kroner, kan det, så kan du hive 80 kroner på disken og være ferdig med det. Idretts- og grupper som overnatter samler inn penger på forhånd. Da har de ofte cash. Og at gjesten skal bruke opp svarte penger.
det er nok realistisk, alle de her, hvorfor man, de mener gjesten bruker kontanter. Hva er problemet med kontantene? Å skaffe veksel et problem. Detaljene har vi i den rapporten der, kan ligge på nett. Feiltelling et problem. Manko et problem. Og egentlig er det motsatte problemer. Når det er fotballfest i Molde, og puben er ferdig for kvelden, så kan de ha 30 000 mer i kassen enn det som er slått inn. Og så kan man si, ja, men er det et problem? Ja, det er et problem når regnskapet og kontanten ikke stemmer. Det ene er at du lurer på, skulle det vært 40 000, eller skulle det vært 50 000? Hvorfor bare 30? Eller hva skulle det egentlig være? Men grunnen til det er at salget går så fort at de får ikke tid til å slå inn i kassen. Sånn. Sannsynligvis kunne du ha bedre automatiske system som fikser det her da. Hva mener ansatte problemet med kort? Det er terminal som ikke virker, det skjer jo til. Nett som er nede, da bør de fleste terminaler kunne operere lokalt. Det vil si at de da kan ikke sjekke om du har penger på konto, men de kan sjekke om kortet er et greit kort. Kortbruk kan hindre aktivitet igjen i pub. Men det er disse kodene som står i veien. Av de som håndterer kontanter svarer 20% at de føler seg utrygg i jobben på grunn av kontanthåndtering. Og det er jo ganske mange. Og poenget er, hvis Est Oslo Hotel blir ranet, så vil alle andre resepsjonsvakter rundt omkring i alle hoteller i Norge føle seg usikre, naturlig nok. Så det er en stor kostnad ved kontanter. 42% av de ansatte svarer at betaling med kort gir mindre tips enn med kontanter. Og det er nok sant. Tipset med kort er litt annerledes enn tipset med kontanter. Men hvis de ansatte velger, så til tross at de får mindre tips, så mener de fleste at det er fordel at gjesten bruker kort. Det er nettopp fordi at denne utrygghetsfølelsen blir borte, det er ikke redd for ran. Hvis det er manko i kassen, så er det ubehagelig, du slipper det problemet. Du slipper å telle opp enda en gang fordi at beløpet ikke stemte, og så videre, og så videre. Så det blir en enklere dag for de ansatte når vi betaler med kort. Anonymitet, det er det kontanter kan tilby som kort ikke kan tilby. Jeg tror til syvende og sist er det eneste argumentet for å bruke kontanter. For tidlige tider, vi spurte forresten, de som brukte kontanter, hvorfor de brukte kontanter? Og av de var det 2% som svarte anonymitet. Så det er nok ikke viktig for folk flest. I tidligere tider, i små samfunn, så kunne du ikke operere anonymt. Det var jo sånn i Norge overalt. Gikk du på butikken og kjøpte et liter melk, så visste hele bygda du hadde kjøpt en liter melk. De visste alt. De visste de gikk på tur, de ble overvåket. Men selvfølgelig i større bysamfunn så blir det så mange folk at de får en reell grad av anonymitet. Man kan spørre seg om det er en menneskerett, eller kanskje en romantisk forestilling. For i de aller fleste sammenhengene kan ikke vi kreve anonyme. Du kan ikke reise med fly og være anonym, du kan ikke sjekke inn på hotell og være anonym, du kan ikke krysse grenser og være anonym. Skal du handle på internett så må du betale med kort. Skal du kjøpe eiendom, så må du registrere deg på alle bøyer og kanter. Betale regninger med giro, elektronisk. Kjøp mobilabonnement. Overalt ellers, så må du legitimere deg og fortelle hvem du er. Eller legitimere deg med kredittkortet. Det har kanskje litt med mengden av at det blir, du føler at det blir så mye som ja, at det blir flere og flere sider, ja. Skal vi ta pause nå, så har vi det her neste time. Nei, det er klart at mengden overvåkning er jo interessant. Men jeg tror de fleste bryr seg ikke om det. Hvis du hadde brydd deg om det, ville du aldri vært på Facebook, for eksempel. Det er jo der de personlige tingene kommer. Ok, kvart over.
Och dere jobbar. Det är fattbart, det är bara dere som jobbar här, eller? Det är bara att jobba på. Ja. Men du är inte på att jobba så här. Mitt inne i rummet till det. Vad är det? Ja, ja. Det är så stille över allt här borta för dere. Det är det. Ingen som gör något. Ja.
Jeg glemte å skru av den der. Kamerat. Yes, disse er den lovlige del av økonomien. Trenger en liten grad anonymitet. Det kan være noen unntak. Men mye anonymitet kan du også få selv når du bruker kort. Men selvfølgelig, det viktige er lover som hindrer at transaksjonsdata kommer i hende på uvedkommende. Som forlanger stor sikkerhet for de som oppbevarer sånne data, og sletting etter en gitt tid. Det er viktige lover. Store fordeler med fjernkontantene. Vi får lavere direkte kostnader. Vi slipper den 3,5 milliarder for å håndtere dem. Vi får redusert kriminalitet, og ikke minst sterkt redusert svart økonomi. Vi er tvunget til å være kriminell. Selvfølgelig forsvinner ikke all kriminalitet. Du kan fortsatt rane gullsmedbutikker, masse annet. Men hva gjør narkotikaselgeren når kontantene er borte? Kan ta betaling i gull, smykker og edelstener, utenlandsk valuta kanskje, ta kort og late som en genuin virksomhet, bytte mot verdigjenstander, uansett får han et problem. Det er ikke mulig å operere, men det blir vanskelig å operere. De skal kjøpe narkotika, kan selvfølgelig ta ut euro, men du kan ikke ta ut mye euro, da blir det også melding til Norges Bank, så tar du ut mye euro, så blir det sett på som mistenkelig. Så det her vil gjøre det mye vanskeligere for kriminelle å operere. I kontantfri samfunn er det uinteressant å rane banker, 7-11-butikker, bensinstasjoner, busser og taxier. Helere får en tøffere jobb. 20 gods må i stor grad fraktes ut av landet før det kan omsettes. Det er mange som gjør det i dag, polakker, romener og andre. Og sannsynligvis vil kontantfrihet i Norge være mindre interessant for utenlandske kriminelle. Det blir tungvint å være kriminell i et land som ikke har penger. Det blir nå svært vanskelig å betale snekkeren svart. Hvis du tar vekk 1000-lappene og 500-lappene og lar 100 kroner være det største valøren, så hvis du skal betale snekkeren 50 000, så må du stå på byggeplassen med 500-100-lapper. Det er en bunke, ganske tjukk bunke med penger. Så ikke bare føler du deg som en kriminell, men du er en kriminell også selvfølgelig. Og snekkeren får problemer om du skal bruke kontantene. Vi ser allerede i dag store beløp hvis du betaler med kontant, så er det sett på som svært mistenkelig. Så svart økonomi er betydelig redusert. Min påstand er at den nesten vil forsvinne. Veldig mange av de som opererer svart i dag, de gjør det av to grunner. De har ikke lyst til å betale skatt selvfølgelig, og så er de relativt sikre på at det går bra. Men hvis du beløpende går inn på en konto, så kan ikke du være helt sikker på det. Og om folk vil sove dårlig om natten og være nervøse for å spare 25% mer verdi, det tror ikke noe på. Jeg tror at de aller fleste vil falle ned på å være ærlig. Jo, altså du får ikke lov å gå inn på elkjøp og betale store beløp, og det beløpet blir stadig mindre, og det blir mer og mer tungvind for de å ta imot kontanter hvis det ikke er rutiner for det. I dag har de endret litt på lovene. Hvis du betaler snekkeren cash og han ikke oppgir beløpet, så er du ansvarlig for å betale hans moms og skatt. Men sannsynligheten for å bli tatt er jo liten så lenge du bruker kontanter. Hvis du ikke har kontanter, så er sannsynligheten for å bli tatt ganske stor, og da er det ingen som vil gjøre det lenger. Det er ingen som risikerer at hun er i fengsel for å spare noen moms eller skatt. Så det har litt med hva du kan gjøre ustraffet, og hva du kan gjøre med stor sannsynlighet for å bli tatt. Det er litt sånn med å kjøre fort på veien nå. Hvis det var en grunn som får meg til å kjøre 80, det er jo at det er fartskontroller. Hvis det ikke var fartskontroller, så kunne det være fristen å rasjonalisere. Nei, men det er jo liten biler på veien, og her er noe brei vei, og her kan jeg sikkert kjøre 120. Sant? Så det er jo det som straffer.
Så jeg tror svart økonomi forsvinner, og de blir mer tvunget til å være kriminelle. Så her er mye å hente. Men så har vi digital kriminalitet. Nå har ikke det stort omfang nå, men det har et visst omfang. Men vi må utvikle bedre sikkerhetsløsninger. Og det som er datamaskiner som er biler, først tok vi de virkeligheten problemene for å få bilene til å gå, ca. 1910. Så ville vi produsere de sikre folk hadde gå og kjøpe de, Henry Ford 1920-1925. Så tok vi flott design, Dollar Glees, amerikanske flotte biler med skinnseter og det hele. Så hadde vi mange funksjoner, og så sikkerhet. Den kommer helt til slutt. Det er minst spennende alt. Vi gjør det først når vi må. Og sånn er det med datautstyr også. Første PC-ene, får de til å gå, så var det å få inn riktig kapasitet, så var det å bygge mange funksjoner, og så sikkerhet kommer å seile lenge etterpå. Jeg har et argument her med gode sikkerhetsløsninger kreves det høy kompetanse for å bedrive digital kriminalitet, og den kompetansen kan også selges i lovlige markeder. Det er ikke helt holdbart. I Romania nå så er det veldig mange utdannet inn IT som ikke får jobb inn IT. De sier at de blir hyret av kriminelle for å drive med den typen ting. Hva om betalingsstevnet bryter sammen om vi ikke har kontanter? Det spørsmålet får jeg også alltid på radio eller TV. Og svaret er, vi er det allerede i dag. Topp lommeboken sier til journalisten, se hvor mye penger du har, hvor lenge lever du på det? Svaret er at vi er allerede i dag helt avhengig av at datastevnet fungerer. Det vet alle, bortsett fra Norges Bank. De sier at kontanter er fint å ha en krisetid som backup. Og da sier jeg, det er veldig fint å ha fallskjerm under setet i fly. Det er veldig greit å ha hvis noen skulle se med flyet. Men de har ikke fallskjerm under setene på fly. Hva slags sikkerhet de har i fly? Jo, to motorer, doble styringssystem. Hvis det ene faller ut, så kan de fly videre på den andre. Og sånn må vi gjøre her i dag. Vi må ha doble systemer for strøm, data, telefoni og alt sammen. Det er helt utilgivelig at banksystemene detter ned. Og det er helt utilgivelig at mobilstemmet detter ned. Ja, det er greit nok at er det en storm på Vestlandet, og så treffer en liten øy, at mobilantennen der blåser ned, og de uten mobildekning, det må man akseptere. Man kan ikke akseptere at hele Norge uten mobildekning, for det er en gravmaskin skulle finne på å grave over en kabel. Det skjer nå i Norge. Så vi har ikke sikker nok basissystem, men å tro at kontanter kan brukes, så er det latterlig. Du går i butikken og betaler med de kontanter i lommeboken. Skal du kjøpe bensin? Vel, hvor får du kjøpe bensin og betale med kontanter? Det er kanskje noen få bensinstasjoner igjen. Sånn. Men har du nok til det? De fleste har jo mellom 100 og 200 kroner i lommeboken. Kan jeg gå til høyskole og si at det er neste lønning vil jeg ha i kontanter? Nei. Kan jeg gå i banken og hente kontanter? Nei. Kan jeg gå i minibanken og hente kontanter? Nei, for datastemmen er det. Det er derfor jeg må gå og ha kontantene. Så å tro at disse her kontantene kan være backup, det er naivt. Forhold med kontantfri samfunn vil si akkurat at risikoen er mer synlig. Men vi er det allerede i dag. Vi må få de sikringsstemmene, og det bekymrer meg at vi ikke har det. Litt interessant, jeg leste en rapport nå fra EU om effektivitet i betalingssystemer. Og der sa de at noe av det billigste er at bankkort og kontanter var billigst. Men den rapporten var åpenbart gjort av bankfolk som ikke helt forstod hva de holdt på med, eller som ønsket å komme frem til det. Si vi er i et land i Romania, eller i Norge i gamle dager. Og så har du en kjøpmann her. Vel, kundene kommer til han, og de har med penger som de betaler med. Og han putter det i kassen. Så kommer en bonde og leverer poteter til han. Han tar pengene ut av kassen og gir til bonden. Så bonden drar seg vei med kontanter. Kassen, den butikken der, det er en dynamisk kasse. Pengene går inn fra kundene, ut til leverandørene. Når han kjøper man seg og så klipper seg, så tar han med penger bort til frisøren her og klipper seg og betaler med penger. Det er klart at her har du en effektiv kontantøkonomi.
Men ta noe i dag. Da ser butikken sånn ut. Her kommer kundene, og la oss si at alle betalte med kontanter. Leverandørene, de betales elektronisk. Lønningene betales elektronisk. Så her blir kontanter noe som bare går inn i kassen, og så må noen traske med dem bort til banken. Så her er ikke kontanter dynamisk, her er kontanter passiv. For det halve økonomien, den lønninga, strømregning, leverandørbetaling, det skjer elektronisk. Så i et samfunn der alt er cash, så kan cash være relativt effektiv. Men i et samfunn som Norge, der kanskje bare 5% er cash, så er cash veldig lite effektivt. Det er et poeng som jeg kom på etter jeg skrev de rapportene, men det er et viktig poeng i de rapportene da. Men jeg leste den EU-rapporten, tenkte jeg, de bankfolkene som har laget den rapporten her, de har ikke tenkt på det. Du kan ikke sammenligne Romania og Norge i dag, så de forsøkte å gjøre på samme tabell. Der er det fattig land, små beløp, penger går inn, penger går ut, alt er kontanter, effektivt. Men her, når alt går elektronisk bort seg fra noe, så blir kontantene sand i maskineriet. Noen av de kontantene går ut igjen til kunder som vekslepenger, men det blir bare en liten del, selvfølgelig. Vi går ut for at han tjener penger på det han selger. Så poenget er, det var derfor de gjerne ville ha sånn ta ut kontant i butikk. For det var den eneste måten butikken kunne bli kvitt kontantene sine på. Men hvorfor skal jeg ta ut kontanter i butikken? Jeg trenger jo ikke kontanter. Og i tillegg har jo jeg, som lur som jeg er, så har jeg sånne cashback-kort. Kreditkort gir de 1% tilbake for alt du kjøper. Så når jeg er på Polet, så får jeg hver 100 flaske vin gratis. Jeg får 1% rabatt. Men det er dårlig business for samfunnet, for det koster meg Polet 2% at jeg bruker kortet mitt. Men det koster skal betale en 2% i gebyr på Polet, så gir de 1% tilbake til meg. Det er god business, det blir mange tusen i året. Men det er ikke levedyktig. Men poenget her er at kontantene løper ikke frem og tilbake. Sånn, så her det alltid kontanter, da kan kontanter være effektivt. Men det er bare litt kontanter, så ikke kontanter effektive. Men vi må ha et doble system. Det er det eneste som er sikkert. Glidende overgang, det kan vi gjøre. Vi må vite en plan. Metamålet i Norge skal bli kontantfritt om 10 år. Kan vi styrke forskning og utvikling på betalingsløsninger? Det er viktig. Fordi betalingsløsningene vi har i dag er ikke gode nok. Så må vi legge gebyr på kontantene. Det kommer nok. Altså, jeg ser bankenes strategi. Jeg skulle holde foredrag for Sparebanken Nord-Norge. Som blir avlyst, fordi det blir så mye ramaskrik om dette med kontantfritt. De tør ikke ta opp problemstillingen. Folk blir forbannet når de går inn i banken for å ta ut 1000 kroner for å bare stå hjemme i 950. De vil ikke betale gebyr. Men det bankens strategi er 1. Få de fleste over på elektroniske løsninger. 2. Kontanter kun i minibank. 3. Fjerne en del minibanker. 4. Når prosenten som bruker kontanter er veldig lav, innfør gebyr. Og det er lettere å innføre gebyr i minibank enn å innføre gebyr inne i kassen i banken. For folk husker at vi gikk i banken før og tok penger gratis, men minibank er tross alt et teknisk virkemiddel. Legg gebyr på kontantene. Redusere meningsgrensen Norges Bank for bruk av kontantbeløp. Den er nå på, jeg tror, 50 000. Så alle beløp i kontanter over 50 000 skal meldes til Norges Bank. Fjern tusenlappen, deretter 500-200, kanskje også 150, men du kan vente og se. Det får med her at du kan gå en gradvis overgang. Du kan ta fjern tusenlappen og se erfaringer du får. De er gode etter du vekk 500. Alle som driver med salg med elektronisk betalingsløsning. Det er rimelig krav hvis de skal få inn moms og skatt. Enkle betalingsløsninger. Kontantkort som laster opp med et beløp. Ulempen med det er at det er for skattemyndighetene like uheldig som kontanter. Et kontantkort. Det vil si,
Hvis jeg kjøper et kontantkort, jeg kan gjøre det i går på Narvesen og kjøpe, betale 200 kroner og få et kort med 200 kroner på. Når jeg kjøper, bruker de i en butikk, så er de anonyme for meg. Ingen vet hvem jeg var. Men selgeren får jo de pengene inn på sin konto, så han må betale moms og skatt av pengene. Det eneste jeg vil se selgeren sier til meg, det blir 200 kroner. Jeg tar hele kortet ditt. Da kan trenger han ikke registrere det i kassen. Sant? Så du kan tenke deg at hvis du har masse kontantkort, så kan narkotikaselgeren si gå bort der, bruke ditt kort bort i butikken og kjøpe et kontantkort til 1000 kroner og komme tilbake. Så får han de 1000 kronene. Så kontantkort med store beløp på er en risiko. Mobiltelefon lovlig løsning. Da kan du betale bonden med overføre 500 kroner for pengene til hans konto med en gang, og han fikk kvittering automatisk av banken sin. Du holder mobilen opp til betalingsterminalen, ingen kode. Krever at mobilen har sånn near field communication. Det er litt som Bluetooth, bare at Bluetooth har en sånn 3-4 meters rekkevidde. Dette har noen centimeters rekkevidde. Det er et veldig lav effekt radiusen har. Noen av de har jo RFID som er batterifritt. De kortene du bruker på trikken og sånne ting kan ha RFID. Og da er det leseren som stråler kortet og så får tilbake en refleks. Sånn som køfribrikker og den type ting. Men her er det, bruker de batteriet i telefonen. Nye betalingsterminaler er tilpasset mobil. Men litt problemet med å bruke mobil er at det kan komme i konflikt med andre ting. Du kan, mens du skal betale i butikken, kan det være en samtale. Og så må du ha batteri på mobil og ha en med deg og det hele. Det er ikke sikkert at det er handy. Det under utprøving kommer som tilbud akkurat nå. Jeg er ikke helt begeistret på mobilbetaling. Jeg tror heller jeg har lyst til å betale med kort. Så kan du få kortleser til mobiltelefonen. Firma her, de tar noen prosent for det her. Den er veldig billig. Men du kobler til mobilen, de ordner betaling. Det kan bonden eller han der togselgeren i Molde ha. For små bedrifter, dagens teknologi, men det er en viss gebyr på det her. Men du kobler det rett til mobil. Så mobil pluss den boksen, blir da en betalingsterminal. Men dette er det jeg har argumentert for. Jeg var nettopp nede i København og snakket med Nets. Og de forrige gang snakket med dem, så var de skeptiske til det her, men nå ble de mer interessert. Jeg var personifisert til sikkerhetsløsninger. Banken setter minimumskrav, og jeg vil selv styre sikkerheten. For eksempel, sette beløpsgrenser for når kode skal gis. Da kan jeg si, jeg gidder ikke gi kode for beløp under 200 kroner, men maks 3000 kroner i uke. Da tar jeg risikoen. Jeg sier til banken, jeg tar risikoen med alle feiltransaksjoner innenfor det beløpet. Jeg sier at jeg er villig til i verste fall å tape 3000 kroner. Men sannsynligheten for det er jo veldig liten. Men da slipper jeg å gi kode. Kan jeg bare gjøre sånn på Rema, og så sier det pling, og så går jeg uten å gi kode. Jeg mener at det øker min sikkerhet, sånn som vi snakket om i sted. Spesifiserer hva som butikker der vi handler kodefritt. Og det vil være alle de butikkene. Kantine her nede, vaffel 12 kroner, oppgi kode. Og hvis noen ser den koden og tar korten min, så kan de løpe bort i en minibank og ta 50 000. Altså, jeg kan si at i den kantinen der nede så kan du handle kodefritt med mitt kort. Hvorfor i verden skal jeg gi kode for de vaffelbeløpene? Og om noen stjal kortet mitt og løp tilbake og kjøpte masse vafler, det er tross alt bagatellmessig. Og det er risikofylt. Bruker du Kaiser-kort, sant? Altså, for du er kjent det. Krever ekstra kode for uttak av store beløp i minibank. Sannsynligvis vil jeg sperre alle kreditkortene mine på minibank, men bankkortet mitt, det kunne jo vært at jeg skulle i minibank en gang. Da vil jeg si, ok, når jeg stikker inn i minibank, så skal dere sende meg en SMS, for eksempel, som jeg må svare på. Det er en måte å gjøre det på. Det andre måten er å si at jeg vil ha en ekstra kode.
en kode som jeg kun bruker i minibank. Sikkert hvis noen har fått tak i den vanlige PIN-koden min på 4 siffer, så har jeg 4 siffer til som du har spurt om i minibanken. For å ta ut penger. Du kan få saldo alt sammen med 4 kort, men i det øyeblikket du trykker på uttak, så blir det med PIN-kode til. Så jeg må huske 2 PIN-koder. Men den andre har jeg aldri brukt noen gang før, så sannsynligheten for noen vet hva den er veldig, veldig liten. Så ideen er at hver og en av oss kan definere sikkerhetssystem som passer med vår egen profil. Og fordelig, vi bruker dagens teknologi. Så jeg vil tilpasse kortet til min bruk. En som bruker kortet mye i minibank, kan synes det er tungvint med 8-siffer kode, så kan bruke bare det ene. Dette er også en god løsning. Kombinasjon kort og mobil, den vil jeg tatt man har kommet. Mobilen kan vise forbruk på kort. Så hvis jeg bruker kortet rundt omkring, så kan jeg se på mobilen hva jeg har brukt i dag. Det er ingen dum idé, altså. Sikker, enkel og oversiktlig løsning. Dagens teknologi det jo. Så hvis du er på restaurant, så får du summert hvor mye du har brukt. Du følger med hele tiden på mobilen. Der får du data om alle transaksjonene dine. Det er liksom at du får kontoutskriften her, men du slipper å gå i banken og få den. Slipper å logge inn i nettbanken, men du får den automatisk fortløpende her. Veldig praktisk i utlandet for eksempel, sant? Du kan følge hele tiden med. Hvis noen misbruker kortet ditt, så ser du med en gang om det kommer noe her. Dette er en superløsning, mener jeg. Og igjen, dagens teknologi. Ingenting nytt. Dette er ikke mobilbetaling, men du bruker mobilen for å fortelle hva som skjedde med kortet. Veldig sikkert, veldig oversiktlig. Gebyr på kontanter. Bruker kontanter stort sett gebyrfritt, til tross for store kostnader. På tross for at de innebærer en risiko for alle som er involvert. Og igjen, store kostnader for samfunnet. Hvem skal betale de? Egentlig så vil de som bruker kontanter betale de kostnadene her, fordi at veldig mange av disse forytelsene er kontantrelatert. Men som sagt, enten vil gebyrer tvinge seg fram, ut fra at de konkurrerer med internettbanker som ikke har disse kostnadene. Hadde alle bankene hatt kontanthåndtering, sånn som det var i gamle dager, så kunne de si, ok, det er en felles utgift vi har, vi tar igjen på lånerenten eller et eller annet. Men når bare noen banker har den utgiften, og andre ikke har det, så skaper du ujevnhet i markedet. Og jeg sier myndighetene kunne lagt et risikogebyr på kontanter. Ja, sånn ser kurven ut. Som en del av betalingsmiddel går det ned. Som en del av konsumet, som en del av fastlandsmål. Det er klart at nå når vi har redusert det store volumet av kontanter, så går det saktere å få vekk de siste. Men vi er på dette knekkpunktet nå, så jeg tror at om få år så bruker ikke vi kontanter lenger. Det er litt gamle data fra 2008. Flere betalingsterminaler øker. Inflasjon. Vi sier at Norges Bank bør fjerne tusenlappen. Og tusenlappen bruker stort sett bare kriminelle. Eller av de som oppbevarer penger skattefritt hjemme under madrassen. Men tusenlappen forsvinner jo. Fordi at denne her kom i 1877. I 1877 var det virkelig mye penger. Laveste mynt var 1 øre. Som du også kunne kjøpe noe for. I dag er vi kommet til 1 krone som laveste valør. 100 ganger den verdien der. Grunnen til at vi har ikke 1 øre lenger til, at 1 øre ikke er verdt noe, ikke 50 øre heller. 1 krone kan du kanskje kjøpe noe for, til nød. Men vi har fortsatt 1000-lappen. Så vi har hatt 1-100 inflasjon, i hvert fall, men vi har ikke en 100 000 kroner selv. Det burde vi hatt hvis alt var linært. Så det er jo et bevis på at tusenlappen forsvinner. Men Norges Bank burde fjerne den. Det er jo veldig interessant å se hva som skjer. 2/3 av tusenlappene vet ikke hvor er henne. Altså,
Det är nog säkert någon som bevarar pengar hemma för att slippa betala formuesskatt. Och det kan vara svarta intäkter som folk bevarar, och det kan vara kriminella som har tusenlappen. Hvorfor Norge? Jo, vi er en særstilling til å bli kontantfritt, eller Skandinavia kunne vi sagt. Godt utbygget teknologisk infrastruktur. Gode betalingstjenester. Vi har et nasjonalt kontonummer, det vi snakket om før, veldig viktig. Aktørene samarbeider, bankene samarbeider. Høyt nivå på betalingsløsninger, homogen samfunn, høyt utdanningsnivå. Et lite land, vi har egen valuta, som i liten grad er brukt utenfor Norge. Det kan, for amerikanerne vil det være krise å bli kvitt dollaren. Hvorfor det? Jo, for når en pakistansk drosjesjåfør skal samle opp penger, så sparer han det i dollar. Så USA trykker dollarsedler på noen få øre per stykk, som de selger til resten av verden, på høye beløp. Det er det som heter senior age, pent ord, og de tjener altså penger på å trykke penger. Så lenge, hvis alle disse her pakistanerne og inderne og folk i Sør-Amerika på Kuba med dollarsedler skulle dra til USA og bruke de, så vil amerikanerne få et problem. Men de gjør ikke det. De oppbevarer de i madrassen sin. Det er pengemiddel på, i disse landene. Går frem og tilbake mellom folk. Så det som skjer, som amerikanerne selvfølgelig kan glede seg over, og som eurolandene håper at de også skal få, det er at her er vi i USA, og de trykker en dollarseddel, 10 dollar, og den går ut i verden, og så blir her ute. Så en eller annen har betalt USA 10 dollar, hva det blir det, 60 kroner i verdi for å få den seddel. Det kan være en kineser som har eksportert en kulepenn til USA for 10 dollar tilbake igjen. Hvis den 10 dollarseddel går tilbake til USA blir brukt, så har USA ikke tjent noe. Men når den ligger her ute i verden, i Kina, eller India eller Pakistan, så har USA, hæ, vi fikk denne flotte kulepennen, og vi ga dem en papirlapp som det stod 10 dollar på, det har vi tjent penger på. Derfor kan amerikanerne trykke mer penger enn de egentlig har lov til, fordi at det er en verdensvaluta. Det er selvfølgelig at FN som skulle hatt den verdensvalutaen, sånn, og FN skulle ha inntekter for det. Men nå er det blitt sånn at dollaren som folk stoler på. Euro begynner å få en sånn posisjon at noen i disse landene finner på at de skal oppbevare euro. Det krever selvfølgelig at det er en valuta som er stabil. Nå er euro en ganske ny valuta, og dollar en ganske gammel valuta. Så dollaren har fordel at den har en viss historikk. Ulempen er selvfølgelig at USA er et gjeldstynget land. Plutselig en dag så kan noen oppdage at de har ikke råd til å betale den gjelden sin, og da kan det hende dollaren ramler. Men Norge er ikke den situasjonen. Norske kroner er ikke den verdensvaluta. Fordi at hvis vi tar vekk disse pengesedlene våre, så vil vi tape den muligheten. Så for amerikanerne vil det være et vesentlig tap, for Norge er det ikke et vesentlig tap. Vi har bygget opp en betalingsstruktur i dag, for FTC er hvert enkelt ledd. Den kan vi utnytte i samfunnet til å gjøre mye mer. Dette er det som ofte går igjen. Folk kjøper PC-er av mange grunner. Men når alle har PC-er, og alle på nett, så er det plutselig mange tjenester vi kan realisere. Oi, kan vi si, ja, men nå kan vi sende post på nett. Nå kan jo vi kommunisere med det offentlige på nett. Nå kan vi jo handle på nett. Og samme her. Vi plasserte ikke betalingsterminaler overalt for å lage kontantfri samfunn. Men når det er betalingsterminaler overalt, så kan vi kanskje tenke, kanskje vi skal fjerne de kontantene. Kontantfritt Norge vil gi store fordeler. Ikke minst den norsk betalingsindustri, banker, industri. Vi kan lage, hvis vi blir den første land i verden som kontantfrihet, så kan vi lage de gode betalingsløsningene som vi kan selge til andre senere. Så i stedet for sånn månelandingsprosjekt som de ville ha på Nongstad, som var meget usikkert med hensyn på resultatet,
så er det her et månedanningsprosjekt som sannsynligvis vil tjene penger fra første stund. Det blir et inntektsbringende forskningsprosjekt. I og med, tar du vekk 1000-lappen, vil det være å betale folk svart. Med skatter kommer inn. De kan du bruke til å forske på de områdene her. Sånn, så du er garantert fortjeneste av første øyeblikk. Og så en ting til. Her kan du ta vekk 1000-lappen og se hva som skjer. Du kan ha en gradvis overgang. Skal du bygge en tunnel eller en bro, så kan du ha estimat for trafikken på forhånd, men du vet ikke hva trafikken vil bli før du har bygget broen. Satser du på CO2-rensing på Mongstad, så går det milliarder ut, uten at du vet om du noen gang får et vellykket resultat. Men her kan du gjøre ting stegvis, fjerne 1000-lappen og se hva som skjer. Så mitt poeng er, vi er i en særstilling for å gjøre noe her. Vi bør gå foran. Det som skjer nå er at egentlig Sverige ligger i foran. For Norge har litt dum lovgivning. En butikk i Norge må akseptere kontanter. De kan si nei til kort, men de må akseptere kontanter. I Sverige er det opp til butikken. Så lovgivning i Sverige sier at butikken skal ta imot et betalingsmiddel, digitalt eller kontanter. Men i Norge så må du akseptere kontanter. Samme i Danmark. Hva skjer? Det er en del sivil ulydighet. På trikken i Oslo står det maks 200 kroner sedler. Får ikke lov å bruke mer. Det er egentlig brudd på norsk lovgivning. Du kjører gjennom automatisk bomstasjon. Kan du betale med kontant? Ja, de løser det på den måten at du får en giro, og så kan du gå i banken og betale den kontant. Selv om jeg tror det vil være ganske komplisert i dag å betale den giroen kontant. En del restaurantkjeder i Danmark har gitt blaffen i lovgivningen og sagt nei til kontanter. Og svaret var 1. De gjør det uttrykt foran. Og 2. Koster så mye penger. Og så problemet er at hvis dine ansatte skal håndtere mye kontanter, så må du stole på de ansatte. Det slipper du i den grad hvis du har bare betalingstemmer. Og du slipper å sende noen i minibanken, eller bort i banken om kvelden med kassabeholdningen. Så de ansatte synes det er en stor fordel, og bedriften synes det er en stor fordel, og da har de gitt blaffen i lovgivning. Jeg regner med at de første kommer nå i Norge, og så bare gir blaffen. Og da må de sannsynligvis endre lovgivningen. Det er en sånn bunadbutikk i Storgata som ikke tar kontanter. Som ikke tar kort, ja. Som ikke tar kontanter. Ikke tar kontanter, ja. Ja. Nei, det er ikke lov egentlig. Men nei, problemet er at Norges Bank er på tynn is her. Så sannsynligvis de første som nekter å ta imot kontanter, de vil slippe under akkurat i Danmark. Og det du kan kjøre foran, det er nei, disse kontantene er farlige for personalet vårt. Vi vil ikke utsette personalet for en risiko når kontanter er i kassen. Og det er en risiko i dag, fordi at det er så få som har kontanter i kassen. Sånn. Vi ser det vært en del raner av guldsmedbutikker, og det er selvfølgelig det som kommer til å skje, når det er det eneste du kan rane igjen. Sånt. IT endrer verden. Brev går papirløst. Billetter blir koder. Vi betjener bankkontoen selv, fra hvor som helst. Musikk og film, uavhengig av fysiske medier. Leksikon skrevet av brukerne. Brevbånd og valgt. Elektroniske bøker, elektroniske nettaviser selvfølgelig, global handel, sterkt økende, internethandel øker nå, det er blitt nå. Internethandel var for få år siden bare en liten prosent, en kuriositet. I dag er det en konkurranse til butikken i Molde. Flere og flere handler på nett. Det er klart at noen synes det er kjempeartig å gå i butikker, det er helt klart. Så shopping som en opplevelse, det selges av kjøpesentrene. Problemet med kjøpesentrene er at, ok, hvis 75% synes det er artig å gå på kjøpesenter og bruke lørdagen på det, så du kan 25% ikke gjøre det, så handler på nett. 25% oppsetningstap, det betyr mange konkurser i Molde. Jeg synes det er litt rart at man tør å etablere en ny bokhandel i dag, mens egentlig boksalget er på vei ned. Og det er flere ting som skjer med boksalget. Det ene er at nå kan du kjøpe Jo Nesbø, sant? Den har de på Rema. Eller på Coop-en, sant? Så de mest
kjente bøkene, de som bokhandleren kjente grøss på en gang i tiden. De hadde store stabler av. De hadde store stabler i bokhandelen, men også andre steder. Så netthandel kan bety noe. Kanskje kontantfritt Norge skal stå på den listen her. Så starten er, fjern denne der 1000-kronerseddelen. Her var et eksempel på en på en gangs skyld en smart som PowerPoint-løsning som hadde en viss mening. Da tror jeg vi gir oss. Nå skal vi se, i dag er det mandag. Torsdag så skal vi snakke litt om eksamen. Se på gamle eksamensgaver. Sjekk, jeg sendte dere en mail om øvinger. Sjekk at dere står på listen. Den går til administrasjonen nå. Det er litt, de, administrasjonen vi har der 14 dager i forveien, og det er litt vanskelig når eksamen er den femte, men det går vel bra. Da diskuterer vi, skal se på noen gamle eksamensgaver, og så ser vi på de og diskuterer det. Les boken, sier jeg. Når jeg lager eksamensgaver, det har jeg ikke gjort enda, men vi må vel begynne nå. Da går jeg gjennom boken.